kjedelig blå gutt i et ubeskrivelig kjedelig maleri. Fire utrolig kjedelige vinduer og ingen flere dører. Ok, lille meg. Hvor har du gjemt deg? Du, mamma! Hvor var den døren her? Jeg er veldig, veldig opptatt! Jeg tror den er låst! Vær Vil du slutte å plage meg hvis jeg gjør dette for deg? Den gangen de delte huset. Tuller du? Og hvorfor er døren så liten? Vi hadde en avtale. Stille! Du glemte låsen. Åh!